Hjertelig velkommen til Rett Frem, en podcast fra Vestland FAP. I dag så er vi på landsmøte i Fremskrittspartiet, og jeg har fått med meg Helge André Njåstad, vår stortingsrepresentant i dag. Hjertelig velkommen, Helge André. Og ved siden ut av deg så har vi Hans Røsjore, som du har jo vært stortingsrepresentant for gamle Hordaland i 15 år, Hans. Ja, jeg overtok stafettpinnen etter Harald Slettebø, som jo satt for forgjengeren til FRP, og Bjørn Erling Ytterhorn, som var en utmerket mann til å få meg ut på glattisen. Og glattisen, det var jo egentlig det politiske dansegulvet på den tiden. Det var glatt og skummelt. Ja, jeg tenker vi, det er sikkert mange artige historier fra den tiden i politikken. Noen sier vi har blitt litt striglet og sånn. Nå hører jeg jo på historiene fra gamle dager at kanskje har vi blitt litt mer striglet enn hva det var før. Ja, det virker jo som at Stortinget er blitt litt kjedeligere når du hører på historiene fra virkelig gamle dager. Jeg har jo Magnus Stangeland fra hjemkommunen min, så når han forteller flest, det var på de tider du satt litt sammen med han. Ja, lang tid sammen med Magnus, for vi hadde ikke noe problemer med kommunikasjon med Anna, altså med unntak da for Senterpartipolitikk. Men det går an å snakke politikk uten å ha partipolitikk. Ja. Som første, og har gjort etappe, så er det like godt å innrømme det. Ja, men dere hadde det gøy før, og da hadde dere jo Torstrup-kjelleren. Nå har vi ikke sånt lenger, så det er blitt litt kjedeligere, kanskje. Skal være helt ærlig, så må jeg si at jeg tilbrakte ikke mye tid på Torstrup-kjelleren. Jeg advarte derimot yngre innkommende representanter. Ligg unna det stedet, for dere blir bare misbrukt av media. Ja, og det er skummelt. Så, sånn sett så tror jeg kanskje det er bedre balanse i dag enn det var den gangen. Ja, det er det nok. Men den gode stemningen mellom partiene er det fremdeles. Jeg kommer nett ifra komitetur, og da var det Rødt jeg satt ved og delte en flaske vin med på tur. Så vi har det veldig gøy på tvers av politiske skillelinjer faktisk. Og da har vi klart å holde i Norge at stemningen mellom politikere er god. Og da tror jeg er en styrke for demokratiet i de litt vanskelige tider vi er inne i verdensbildet nå. Og det er jo litt interessant å spørre Hans om. Du er vel den siste formann i forsvarskomiteen, og man hadde en egen forsvarskomite i Stortinget. Så hva tenker du om de tingene vi ser nå rundt oss i verden? Det er virkelig skremmende. Ja, altså dette er jo en del av et bilde som har blitt synligere etter hvert, og dessverre brøt ut nå i full blomst. Det er ikke blomst engang, det er tistel. Noe av det som er viktig med forsvaret, det er jo at du har langsiktighet i det du gjør. Du kan ikke drive og skru opp og ned dette, for du skal utdanne personell. Og i den sammenheng så skal jeg komme tilbake til en historie, hvis vi har tid til det, knyttet til Bjørn Erling Ytterhorn og hans håndtering av det langsiktige. Men i dag så er det mer enn viktig å følge med på hva som skjer, tro innsatsen. Ikke stol på et menneske som har noe med din motstander å gjøre, men se fremover, gjør det riktig, hold bevilgningene oppe og utdann folk på en skikkelig måte. Men jeg tror det er altså historier for Ytterhorn. Det er alltid godt stoff, så den tar vi oss tid til, så det, den vil jeg velge igjen. Ja, da må jeg må nesten nå sitte og tenke tilbake på hvordan var det egentlig dette her. Det hadde seg slik at det var en debatt om bomber og folk som løp rundt med bomber og strødde rundt omkring. Så hadde det seg slik at Bjørn Erling Ytterhorn hadde holdt et innlegg på Stortinget. Og han sier da i sitt innlegg at bomber kan man kjøpe over disk, og så ser han samtidig at det tar 20 år å lage en løytnant, mens bomber kan man kjøpe over disk, det er kanskje bedre jeg tar det den veien. Og samtidig så kom det en høyremann inn, og i
salen i Stortinget, og så hadde han bare delvis hørt hva Ytterhorn sa. Så han ba om ordet til replikk på Ytterhorn, og så her står her Ytterhorn og skjeller ut en hel yrkesgruppe, altså bønder. Han sier da, med den forakt han har vist for bondestanden, så sier han at det tar 20 år å lage en løytnant, mens bønder kan man få over disk. Og så sier Bjørn Eiving, han skulle jo svare tilbake på dette, og så sier han at denne mannen fra Høyre, han får da melding om at han har dårlig hørsel fra Ytterhorn, og så sier han, men jeg sa bomber. Jeg gjentar bomber, ikke bønder. Ja, det bra. Dette var vel den berømte perioden der Karl og først Ytterhorn satt på Stortinget som tomannsgruppa, og så kom du inn midt i perioden, og da må det være en drøm å være på vippen i den norske Stortinget, kun to stykk, der dere egentlig bestemte hva som ble sluttresultatet. Det har aldri vært mer mektig enn da, de to årene du var der. Nei, altså, det er jo, ja, du kan spørre deg litt, er demokratiet skjørt på en eller annen måte? Fordi man vil jo si, i hvert fall mange vil si, at når to stykker avgjør om du tipper den ene siden eller hennes siden, vel, da må det være noe gærent. Men det er ikke det, fordi det dette ga anledning til, det var jo rett og slett å fokusere på politikken. Og vi skåret jo ganske bra i den perioden. Hvis jeg ikke husker alldeles feil, så gikk det veldig bra oppover med oss. Vi var to, og så utviklet vi dette gradvis oppover, inntil noen ble veldig engstelige over dette farlige partiet som dukket så fint opp, beleilig, i det jeg kaller i god politisk indre balanse. Ja, men jeg tror det var veldig mye bedre for de fleste når det var du og Karl som satt på vippen. Jeg gjerne ikke opplevde de samme utfordringene som vi gjerne kjenner på, som vi har snakket om mye det siste. Det er jo når to veldig små politiske partier som ikke alltid finner sin største relevans i norsk politikk, altså KrF og Venstre, har satt og egentlig gjorde til at veldig mye ut av FRP-politikk og i og for seg de som hadde stemt på Høyre og Høyre-politikk også ikke fikk det de ønsket i den siste regjeringsperioden vi satt i. Vi kjente jo på litt baksiden ut av det her. Ja, men det en stor forskjell på KrF og Venstre og sånn som FRP var på vippen. For FRP på vippen vil kjempe inn ting som FRP var viktig. KrF og Venstre brukte sin vippeposisjon til å stoppe ting og til å sette landet i revers. Det var stort sett handlet om hva de ikke skulle gjøre og hva man skulle gjøre mindre av. Mens FRP i vippeposisjon bidro til å føre landet i riktig retning og satsa på vår egen politikk enn å stoppe andre sin. Så det var en stor forskjell. Men nå er det jo virkelig ille nummer SV på vippen. Så er det jo sånn at alt som dagens regjering foreslår blir verre etter at SV har forhandlet med dem. Så det er virkelig ille det vippepartiet vi har i dag. Ja, vi ser jo det er en ting som, også siste resultatet som jeg vil si som var katastrofalt, det var jo det at SV med sin posisjon i Stortinget faktisk klarte å stoppe 23. konsesjonsrunde for å lete etter ny olje og gass i den tiden vi ser nå at også sikkerhetspolitikk, det er i aller høyeste grad energipolitikk. Så det har noe å si hvem det er som er på vippen i norsk politikk. Nei, akkurat det med vippeposisjon i den situasjonen vi er i nå forteller jo litt om at du må se det er godt før du trår videre, men det er sånn at vi har jo en del partier vi har mye felles med, men samtidig har vi ulike oppfatninger om andre deler av politikken, så er det ikke så lett. Jeg kan jo ta et lite glimt fra denne her to personers tiden. Ja. Og det var når det begynte å nærme seg votering for et eller annet politisk vågespill, så var det noen som gjerne ville se etter hvilken side havna FRP på. Og for enkelte partier, jeg tror ikke jeg sier så veldig mye gærent hvis jeg sier at det ofte skjedde at det kom en Nicodemus om natten fra Kristelig Folkeparti og lurte på hvor vi var hen. Og ville gjerne vite på føre han. Men vi greide som regel å holde maska til vi var like før votering når det lå på vippen.
och hålla spänningen uppe. Så det var många som prövde sig banket försiktigt på dörren, livrädd för att bli sett ute I gången på utsidan. Men vi jobbet samman för att lösa saker och det var det viktigt. Ett sånt upplägg som det var för exempel att vi fick stötte ifrån Arbeiderpartiet och ett parti till för att få bygga en vägstubb på rassikring bort på det fylke vi jag kom ifrån. Och det var grejt att kunde vi stötte bygging av ett fartøy till forskningsøyemenn och därmed så får jag väl bara säga si att Karl sa kan du stole på Arbeiderpartiet detta säger jag det gör jag alltså absolut vi kan cashe in en väg som ger bättre tillhör för folk. Vel, og det det du kan bruke en vippeposisjon til, det å jobbe aktivt med å skaffe felles grunnlag for votering. Ja, og da har vi jo brukt samme modell nå. Når vi satt på vippen I forrige periode, så fikk vi jo en del millioner, det var vel borti 55, til rassikring inn I Kinsarvik by. Så vi har jo brukt vippeposisjonen vår til rassikring I god tradisjon, både I dine dager og I våre dager. Så det sikres det at vi vil ting når vi sitter på vippen. Men nå må vi gjøre noen grep for å komme oss tilbake I posisjonen og få lov å styre landet igjen. Du har vel vært på en del landsmøte du, dette her? Det er ikke mitt første. Nei. Det klart, jeg har jo sett utviklingen som har vært blant våre tillitsvalgte gjennom årene. Det klart, vi var vel ikke helt regnet på beina bestandig I starten. Og vi fikk jo, det var mange som skulle ha et oppgjør med oss uten å vite hva vi egentlig stod for. Vi var gode nok nordmenn, vi som alle andre. Så vi fikk jo noen overhøvling når vi stod på stein og sånn, men det, greit nok vi kom igjennom. Og I de første landsmøtene jeg var med på, så var det ikke samme strukturen som du ser I dag, det kan du trygt si. Hvis du ser på displayet på vegger og koordinering av elektronikk og alt du nå gjør og kan gjøre, folk jo blitt utrolig mye flinkere og... Jeg tror rett og slett at det betyr at vi har vært med på å ufarliggjøre FRP, men samtidig gitt et bilde av at vi har en politikk som søker resultater så fort som overhovedet mulig, på tryggest mulig grunn. Men jeg synes det er godt å kunne se litt tilbake igjen på ting som Fremskrittspartiet har fått til, og Det som vi alltid ser at Fremskrittspartiet jobber fram egen politikk, vil få til noe. Vi ser det at ikke alle som jobber på samme måten, så vi I hvert fall inspirert til å skulle jobbe videre for vekst I Fremskrittspartiet, og sørge for at vi de tidene som vi nå, med enorme prisgalopper og krig I Europa, så trenger vi et liberalistisk folkeparti som blir bare sterkere. Tusen takk, Hans og Helge-André, for at dere var med I landsmøtestudio som vi har rigget til her. Og tusen takk til alle dere som har fulgt med. Så kommer det flere landsmøteoppdateringer fra studio her på flystripen, som det heter, ut forbi landsmøtesalen. Det har vært Rett frem, en podcast fra Vestland FrP.